Alle deltakerne har 30 minutter på å koke to grøter. Og vi følger nøye med tida. Hva skal du lage? Jeg skal lage feitegrøt, som jeg kaller det da. Ganne, du skal ha det. Jo, da skal jeg riste pepper. Chiafrø, sesamfrø, quinoa. Drysser jeg på. Noe om dette her heter å gjøre det. Og karamelliserte nødder. Vi skal ha et lite sjokoladedryss, og så litt andre små dryss. 10 sekunder igjen.